deg, Gabriel. Og dette er mitt liv. God dag, herre Seffel Brack. I like måte, Hedda. Nå skyter jeg deg med Seffel Brack. Nei, nei, nei! Stå ikke der og sikt slik på meg! Vi kommer der ut av å gå bakveien! Er det en gal? La være med dine navlestreker! Gud! Traff jeg dem kanskje? Ja, du får komme inn bakveien! God dag, fru Tesman! God dag, Eilert Løvborg! Hvordan står det til? Fortvilet. Vet ikke hva jeg skal gjøre. Det er da ikke godt å høre. Nei, ryktene sier du har lagt deg ut. Nei, det vet jeg ingenting om! Ta litt drikke, herr Løvborg. Tusen takk. Det er god whisky som herr Tesman og jeg har hatt med fra bryllupsreisen vår. Ja, meget god. Jeg vet virkelig ikke hva jeg skal gjøre. Det er bare én ting du kan gjøre, herr Løvborg. Ta den. Hva er dette? Hva? En av general Gabriels pistoler? Ja. Hva skal jeg med denne? Du må skyte deg selv. I skjønnhet. Nei, dette kan du ikke mer. For kunsten, Eilert. Kunst. Bare ta den. Om du skulle ombestemme deg. God dag, assessor Brack. God dag. Og der, på horehuset, ble han altså funnet. Med en pistol i brystlommen. Skuddet hadde truffet han dødelig. Det kommer noe til, fru Hedda. Noe som går under deg i menen også. Og hva er det? Pistolen som han hadde på seg. Den må han ha stjålet. Det er ikke sant! Han må ha stjålet den, ellers. Hvorfor nettopp? Stjålet? Fordi enhver annen forklaring ville vært umulig. Jaså? Eilert Løvborg har selvfølgelig vært der i morges, ikke sant? Var de alene med ham? Ja, det var jeg. Forlot de også værelse sammen med ham? Nei. Har de siden sett etter om begge pistolene er der? Nei, men de må også svare på spørsmålet. Hvorfor de ga Eilert Løvborg pistolen? Og hvilke slutninger vil man utdra av de kjennskjerning at du ga han den? Jeg er altså i deres makt, assessor. De har hals og hånd over meg, fra nå av. Ufri! Ufri altså! Uten min personlige frihet! Gjerne hver eneste aften, fru Tesman. Vi skal få det mens og moro. Samt her vi to. Ja, nære det ikke håp, assessor. De som eneste hane i kurven. Igjen, Elida. Timen er kommet nå. Er du så reiseferdig, eller er du det ikke? Ja. Du ser da vel selv hun ikke er det. Det er ikke reiseklær og slik noe jeg spør etter. Ikke fylte koffertet heller. Alt hun behøver på reisen har jeg med ombord. Jeg spør deg altså om du er redig til å følge meg. I frivillighet følge med meg. Og spør meg ikke. Frist ikke således. Nå ringer jeg for første gang ombord. Nå må du følge med meg eller ikke. Avgjørelse. Avgjørelse for hele livet. Aldri kunne gjøre det om igjen. Aldri. Om en halvtime er det for sent. Hvorfor er det de holder så uryggelig fast med meg? Føler ikke de, liksom meg, at vi to hører sammen? Mener de det for det løftes skyld? Løfter binder ingen, hverken mann eller kvinne. Når jeg holder så uryggelig fast ved deg, så er det fordi jeg ikke kan noe. Hvorfor kom de ikke før? Elida! Dette som drager og frister og lokker. Hva er det? Hva vil de? Jeg ser det, og jeg hører det på deg, Elida. Det blir altså meg du velger til slutt. Min hustru har ikke noe valg her. Jeg er satt både til å velge og til å verge for henne. Ja, verge.
Hvis de ikke forføyer dem herfra, ut av landet, og aldri kommer igjen, vet de da vel hva de utsetter dem for? Nei, nei, Vangel, ikke dette. Dine tanker gikk andre veier, men nå altså, nå er du fullt ut løst fra meg og mitt, og fra mine. Nå kan ditt riktige liv komme inn på sitt rette spor igjen, for nå kan du velge i frihet og under eget ansvar. I frihet og under ansvar, det er forvandlingen i dette her. Jeg ser det nok, det er noe her som er sterkere enn min vilje. Elida, ditt sinn er som havet. Det er både ebbe og flo. Hvorfra kom forvandlingen? Åh, forstår du ikke at forvandlingen kom da du lot meg velge? Velge selv. Velge i frihet.